Helsefaglig engelsk, det er en videreutdanning som gir 10 studiepoeng, og det er for helsepersonell som ønsker å forbedre engelsken sin. Der er folk på alle nivåer i engelsk her, fra de som ser på seg selv som begynnere, til de som er avanserte. Vi har bygget det opp sånn at vi har 3 samlinger, som er på 2 dager hver, hvor vi har invitert eksterne forelesere som har engelsk som sitt morsmål. En kombinasjon av forelesere som har helsefaglig bakgrunn, og forelesere som er språkspesialister. Og det tror jeg har vært bra, fordi da treffer en folk som er på ulike nivåer i språkopplæringen sin, engelsken sin. På sykehuset som jeg har jobbet det siste året, der får vi inn ganske mange forskjellige pasienter, og veldig mange utenlandske. Så jeg tenkte da at dette var en ganske grei mulighet for å utvikle engelsken på det helsefaglige området, for det er jo veldig mye det går på når du skal informere pasientene. Og det er ofte der du føler du kommer litt kort, fordi du mangler en del fagord og uttrykk på engelsk. Begynte veldig basic, men nå har det tatt seg opp, og jeg føler meg har lært egentlig ganske mye forskjellig. Og om forskjellige kulturer og kulturforståelse, i tillegg til det språklige da. På jobben min så har vi en del utenlandske sykepleierstudenter. I forbindelse med veiledning der og undervisning, så følte jeg at jeg hadde lyst til å lære meg litt større grunnlag i forhold til ord og uttrykk på, altså medisinske ord og uttrykk på engelsk. Jeg synes det har vært en kjempeinspirasjon. Ja, det er virkelig. Det er lett å tenke at en skal oppdatere seg og lese og alltid, for det skal en jo. Men det er en kjempeinspirasjon når en går på undervisning og treffer andre. Og jeg synes absolutt at jeg har hatt veldig godt utbytte av å gå her.